dagens utgangspunkt på dagens tur. Tverrfjellet rett bak meg der, i utsiktspaviljongen og greier. Videre mot Kolla og Stroppesjøen og Kongsvoll. Vi skal ned der mot Jerken. Det tror jeg blir knallbra. Det fem moske som går der ned, og det er vel eneste sted i Norge tror jeg, hvor du kan gå på en topptur og kjøre ned og kunne finne moskus. Det er en nydelig dag, 7 minus, litt rande bris. Og ja, det er det. Håper det blir en fin tur ned. Og Leo er med, han kommer til å løpe ut veien også. Yes. Toppen. Kjempefin tur. Hei, super. Så da. Fram med utgangspunktet igjen.